Herrlich. Men videre er det jo... Nå skal det gå opp etter. Ja. Sånn, jeg justerer slotten sånn at den kan stå, jeg. Mm. Jeg kan holde den der, sånn. Nei, pass på ikke du tipper nå. Den var jævlig kult. Da fikk jeg en annen ut da. Ja, det var ikke der du skulle egentlig.
på stigen. Da får du den opp på lampa da. Da hang jo dingene så kult. Det var litt kult. Det er det, mamma. Det blir ikke noe mot det her, altså. Ja, det er godt. Hva får du til? I helvete, da. Hvordan tror du det går med meg der, da? Det er helt nydelig. Nå vil ligge skikkelig til høyre, da. Ja. Alt annet blir jo bare tull. Hva faen? Ja. Fy faen, det er sterk den servoen der, altså. Den løfter på den steinen jeg lå på, vet du.
Det var litt tøft. Har du på? Stop.